det blir bra. Hodet sånn. Og så ned her. Ser ut som at det ringene sånn. Der. Så kommer magen her. Og det her nede, det kan jo være til føttene. Sånn. Og så må jeg bruke fantasien min litt, og det er å lage øyne på den sånn. Sånn, og da var det jo en liten pingvin inni der. Eller en liten fugl i hvert fall. Og det kan jo dere prøve hjemme hvis dere har lyst. Vi rekker ikke så mange flere kruseduller nå, men det er veldig morsomt å gjøre det sånn. Thank you.